Vi bor I et fantastisk land med fjell og fjorder, fosser og elvedaler. Vi har tusenvis av vann og langstrakte myrer. Her flyr det flokker av fugl. Her springer laksen. I skogene lever elgen, og på vidda løper reinen. Det et rikt land. Menneskene har alltid høstet av naturens rikdom. Det vår kulturarv. I Norge jakt og fiske for folk flest, enten du ferdes I fjell eller I fjæra. Det skal vi ta vare på. Bli med oss på en reise I det fantastiske jakt- og fiskelandet. Hjortebukkens brøling I steile vestlandslier treffer hjortejegeren midt I hjerterota. Mer utfordrende vilt finnes knapt å jakte på. Den som skal overliste hjortens skarpe sanser, skal fare varsomt. Torsken har alltid vært viktig for oss nordmenn. Den hovedårsaken til at vi bosatte oss langs kysten. På seinvinteren siger torsken nærmere land, og da reiser torskefiskeren ut I grålysninga for å møte de store fiskene. Men vi kommer snart op på forskellen på 45. Det var den kant. Nej, over bunden. Ja, øst er vind. Den ikke ikke øst. Torsk! Ingen stor fisk. Ja, der var det første fisken. Endelig
Tjent oss en øl nå, faktisk. Ja, det hører vi oss. Januar revejaktmåneden. Langbeinte bikkjer, kalde jegere tålmodig på post. Klingende revelos, hjertet dunker når losen nærmer seg. En rødbrun skygge over snøen. Entusiastene finner alltid nye veier til spennende sportsfiskeopplevelser. Piggvar og slettvar utfordrende å fange for en sportsfisker. Men med vindusfiske åpner det seg nye muligheter. Bli med inn i en ny verden. For en kveld. Ja, det litt for tidlig nå. Man får bare sette seg og se på solen en gang.
er den. Bare ligger klart. Villreinjakt i storslått natur. Langt å gå, venting og speiding. Snike seg inn på dyra, ulidelig spennende. Dette selve urjakta. Stor fisk i stor elv. Elva koker under fossen. Laksens eventyrlige livshistorie. Et møte med rå kraft. Arvesølvet. Kongen.
Vårjakt på bever er ulik all annen jakt. Det lukter jord og vår. Snøen smelter etter en lang vinter, og det sildrer og renner overalt. Fuglesang farger grålysninga. Beverjakta er sansenes jakt. Når våren kommer, våkner sjøørretfiskerne til liv. I viker og sund fiskes det etter havets sølv med flue eller sluk. Sola varmer etter en lang vinter, og det godt å leve.
hører dem før du ser dem. Skvattringen fra hundrevis av gjess som nærmer seg intens. Lokkegjessene ble lagt ut mens det var mørkt. Jegerne ligger klare og venter til fuglene nærme nok. På kommando spretter de opp og lar skuddene gå. Stille elv. Insekter som driver nedover strømmen. Ørret som vaker. Sjelden kombinasjonen av indre ro og yttre spenning tettere knyttet sammen enn når du står i elva og venter på at fisken skal stige og ta de flue. Råderbukk ikke enkel å overliste. Den erfarne bukkejegeren har forberedt seg lenge fram mot 10. august. Ventetiden var lang, men nå han
endelig på plass. Speidende, smygende, årvåken og klar. Gjedda er Norges største ferskvannsfisk, og i eksplosive angrep tar den bytte. På våren er gjedda skikkelig i vettet, og gir en god kamp for sportsfiskeren. Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Got that smile upon my face, cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride. By myself, I am alive. And I soar. Still I run toward the wind. And let the challenge draw me in. Cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are all. Endelig. Living free, and I was meant to be living free. Living
living free, and I was meant to be. I'm living free, living free, living free, and I was meant to be free. Det er skiftende skydekke og frisk vind. Det er perfekte forhold for jakt på ringdø. Kornet er slått, kamuflasjen er på plass. På jordet ligger lokkefuglene, og ringdøene kommer inn for landing. Her blir action. Sett deg gjerne litt sånn. Det sånn halvfugler, ja. Og så noen sånn, ja, og så litt gutter, og så setter jeg gjerne noen sånn. Klokka ett. Hytta etterpå, da. Og noen av de jeg skal, et par stykker av de jeg skal være med, de hadde lyst til å heve det på grillen, prøve å grille de. Det blir godt. Ja. Harrfiske i en stilleflytende høstelv er som å fiske i et maleri. Gulrøde løvtrær rammer inn opplevelsen. Her er det rom for både den drevne imitasjonsfluefiskeren og den unge førstegangsfiskeren. Ingen fisk. Ingen fisk. Fy, jo, jo, jo!
Er det kult? Endelig! Jeg bare drakk noe. Nei, vi slipper den ut igjen. Fort deg, den er under vann da. Ja, så. Får du vente til den? Ja. Elgjakt er samarbeid. Alle jegerne kjenner sin plass, men elgen er ikke lett å lure. Det store dyret beveger seg lett på hjemmebane og har en enestående evne til å skli unna postene. Spenningen strekker seg gjennom laget fra jeger til jeger. Vil de lykkes i år? De tusen år gamle helleristninger fra steinalderbosetninger vitner om hvordan våre forfedre hyllet kveita. De kalte den den hellige fisken. Når kveita har tatt agnet, vet du ikke om du sitter fast eller om du har fått fisk. Vi snakker regnspikka fiskemagi. Er det noen igjen? Skal du høre meg? Der er det, da er det greit. Da kjører vi. Ja, ja, men det er jo angfisk, da. Nei, det er dårlig angfisk. Det er bra som banan. Ja vel, da trenger jeg hjelp. Da trenger jeg hjelp. Den er god. Ikke før. Fine fisker, da. Thank you.
rypejakt med stående fuglehund. Vidstrakte vidder. Mye himmel og lite jord. Gult og rødt løv farger naturen på det vakreste. Hunden arbeider foran jegeren og stivner i stand. Fuglen trykker. Pulsen øker. Rypejakta i gang. Her, og lunsjrypa, den nå etter 100 meter, 200 meter. Ja, ja. Det helt klassisk. Skal vi felle fugge? I Norge du aldri langt fra en fiskeplass, selv midt I byen. Midt mellom båter og folk kan du ha fine fiskeopplevelser. Kanskje det ikke den store vildmarksfølelsen, men når du napper I fiskestangen, omgivelsene glemt. Så store. Det faktisk en jøs. Det
Rådyrjakt med hund I åpent kystlandskap. Losen går tett fra den kortbeinte hunden. Denne jakta gir en høyoktan spenningsopplevelse for jegeren som høster en fantastisk naturressurs. Og så har vi postert Janne for å rifle, sant? Litt opp og litt ned på en veldig fin mur, så du har oversikt, så det veldig fin utsikt. Med storhavet rett ut, og en skjærgård du bare kan drømme om, det duket for jakt etter jagende storsei og råsterk lyr. En ramsalt opplevelse med alle muskler I høyspenn. Det blir godt å se nå etter middag om litt sol og mindre vind I sjøsen. Ja, det blir de tingene. Yes, da kjører vi.
Høsten har satt seg med klare dager. Sjøfuglene trekker i lav høyde over de ytterste skjæra. Flokker med ærfugl og skarv. Oktober er tida for den frie jakta på havet. Når mørket senker seg, står jegerne klare og speider mot nattehimmelen. De venter på kveldstrekket av ender. Dette er en konsentrert jakt. Vingesus og snadring avslør endene før de ses. Raske skudd, og så er det hundens tur til å apportere fangsten. Tur i dag, jenter! Vi klar!
Med sola I nakken og nesa ned I ishølet speider isfiskerne etter fisken. Under vårisen sirkler ørreten og røya rundt på jakt etter mat. Ikke rart at isfiskerne kaller dette vårens vakreste eventyr. Jeg har gjetet at det var kanonvær, og ikke minst en god del fisk. Ha det bra, barn! Ses neste år igjen! Snøtunge trær, hogstflater og langstrakte myrer I desember. Kalde, blå grader. Det tid for toppjakt. Sakte gjennom skogen. Hvite kamoklær, speiding etter fugl på topper I trærne. Konsentrert jeger. Eventyrlig gevinst. Jeg rørte ikke en millimeter. Det lå helt bom stille. Korset lå rett I fuglen. Midt I fuglen. Sånn. Ja.
Waiting to be served with all.